Velkommen til et lite reisebrev blir det i dag fra, ja, hva skal vi si, det jo to rett og en vrang, men... Tre vrang, kanskje? Tre, det i hvert fall to vrang her. Eller skal vi si tre rette? Ja, kanskje det. Ja, kanskje. Det kan diskuteres, kan vi si da. Ja. Men i hvert fall, det kanalen til to rette og en vrang. Og jeg heter jo da Inghild, og den eldste av søstrene i to rette og en vrang. Og her da, altså lengst bort her, så det datteren min, Thea. Hei. Og så har vi barnebarn, Daenerys. Hun åtte år. Og jeg jo her på juleferie, som mange har sikkert fått med seg. Så tenkte vi at vi kunne lage et lite reisebrev da. For Thea strikker også, og Daenerys, hun driver nå intenst med fingerhekling. Ja. Så det her blir det metervis. Det her går det unna, altså. Ja, den begynte på i stad. Ja, den begynte på i stad. Så det blir nydelig i rosa og sånn, hva heter den farven? Teal. Ja. Så det blir lekkert. Og så kan jo jeg begynne da med hva som jeg har ferdig siden sist. Og det desember så kan jeg, i 12/2021, i garnbutikken Fortunas sokkesamstrikk. De satt langt inne. De var liksom ikke noe sånn der tut og kjør sokker som bare swish swish. For det her var konsentrasjon hele tiden. Men de ble jo utrolig fine, da. Veldig fine. De strikket i Hot Socks Pearl. Og de passer akkurat til Thea, så de blir nok ikke med hjem igjen. Jeg får ta noen bilder av de her. Så de viset frem på de nye, splitter nye sokkeblokkerne jeg fikk til jul. Som jeg må nesten vise frem, for de så vakre. Se på de. Det helt fra Polen. De kommer fra Polen. Kjempefine. Så sånn det med den saken. Og noe mer har ikke jeg rekt å få ferdig. Noe mer har ikke jeg rekt å få ferdig. Nei. Men, det har blitt litt pusling. Vi har drivet veldig i puslespillbransjen. Så vi har brukt mange timer på det. Ja, du kan hente de. Så det var det. Men vi har jo drivet med litt forskjellige andre ting, da. Ja. Thea, jeg vet ikke hvor vi skal begynne. Nei, hvor skal vi begynne? Nå har jeg samlet alle tingene jeg har strikket som ligger i huset. Ja, Thea har samlet sammen en masse greier som... Og litt garnutvalg. Og litt grann og garn, ja. For hun jo datteren til mora si. Så gær det er jeg ikke. Så hun har jo noe å slekte på, så hun begynner å få et lite garnlager. Nei, jo. Jeg har plan for alt sammen. Ja, det har jeg. Og har jo hatt det bestandig. Ja. Men det sånn du begynner, skjønner du? Jeg vet ikke hva du vil begynne med å vise. Thea strikker jo liksom veldig mye forskjellig. Her ja. Er det liksom alt fra det tynneste, fineste garnet til noe tjukke greier. Skal vi begynne med det puslespillet? Ja, det var det. Daenerys ville vise frem det puslespillet. 500 biter. Så har vi gjort det en som var 2000. Ja. Det var de pusekattene har vi gjort i dag. Ja, vi kan kanskje begynne med den største da. Ja, begynne med det største pleddet. Det veier jo masse. Ja. Det tungt. Det tungt og tjukt. Tungt og tjukt. Ja. Ja, det skikkelig. Der ble hun vekk. Ja, det garn. Det fra We Are Knitters. Det et sånt sett til å lage... Det jo veldig lekkert da. Lage teppe. Men det nok hardt for skuldrene å sitte og strikke på. Ja. Det blir tungt. Det har jeg sittet... Hvor mye garn i det da? Skal vi se da. 11
nester 200 gram, tror jeg. Så det er jo ganske tungt. Ja, det er over 2 kilo, da. Ja. Det er veldig fint, da. Bikkja ligger oppå. Og så har jo du ei fin jakke. Og den har du jo egentlig designet selv. Ja, den er egen design. Ja. Den er også strikket i tjukt garn. Det er ikke sikkert alle ser hva det her er. Jeg er jo meteorolog, så det her er radar av en storm som produserte tornado her, som vi sitter, egentlig. Så, det her er jakke. Det er et radarbilde av en tornado. Mm. Og det kan vi se med den kroken her nede, jeg skal... Når det er sånn krok på det røde på radarbildet, da er det fare på ferde. Ja. For da betyr det at det er noe som går rundt. Da er en rotasjon der, og det er det som fører til tornado, så nå vet dere det. Tornado-ekspert, ja. Ja, ja, ja. Thea jobber med tornadoer på et sånt forskningssenter i nærheten her. Jeg hadde jo egentlig ikke tenkt å vise den her, da, for den er ikke så lekker, men den er veldig deilig å være. Den er en sånn mer tynn og lett type. Det er, ja, det er merino... Og sånn mohair, det er fra Knitpicks, det var det ene andre og de andre garnet. Så det er litt sånn svære armer, jeg liker det. Men det er ikke det fineste jeg stikker. Nei, nei, men det er det. Jeg får bare... Ja, vi har en sånn som rekker vår ting. Assistent. Assistent. Det var en lekker lue. Med sånn rosedesign. Den ligger på Ravelry. Mønstret jeg ikke lager selv. Hva heter du på Ravelry da, Thea? Jeg tror jeg er Thea med 3 E-er. Ok. Ja. Og så har vi jo den. Den kan jo du ta på deg, Therese. Ja. For den er jo din. Det er lue til... Ja, som du også har designet. For det husker jeg du satt og tellet ut det mønstret. Ja. Men det jeg gjorde da, det var, det hadde jeg ikke strikket på 15 år, tror jeg, så jeg strikket med 2 forskjellige garnvekt. Du har ikke tannfullt så langt ned. Det gikk jo ikke helt med brillene da. Men hvis du bøyer ned, så ser du der står den navnet hennes. Står det Daenerys der, og så er det hjertet rundt. Skulle jeg gjort det igjen, så hadde jeg jo tatt garn med samme vektsklasse, da. Ja. Men hun liker den. Den er jo veldig fin, da. Er det bomullsgarn, tror jeg? Ja, det er bomull. Det er... Du skulle hatt sånne høl til å... Universal, tror jeg den heter. Høl til å ta flettene ut? Ja. Det har jeg sett noen har. Den er veldig fin. Ja, og så kan du kanskje ta på deg jakka også, da. Den er også... Vi har jo hatt, ikke akkurat hatt sånn vær til å gå med luer og jakker her. Nei. I jula. På julaften satt vi ute og spiste, faktisk. Det var deilig... 26 grader. 26 grader i solnedgangen. Så her er det også mohair og merino fra Knitpicks. Med fancy knapper fra Etsy. Er det noe du har designet selv, eller? Ja, det var en veldig enkel sånn raglan, eller hva det heter på norsk. Ja. Hva heter det på engelsk? Raglan? Nei. Ja. Jeg pleier ikke å si de ordene høyt. Nei. Det er veldig fin. Og så har vi... Hva har vi her? Parasol? Skal vi se. Vi du får være modell, Daenerys. Ta av deg jakka, og så setter vi den på her. Den er også egen design, da ble det riktig her. Ja. Det er værsjal. Som jeg forklar. Designet, ja. Så her har jeg bestilt da sånn temperaturgradient garn. Som ga de fargene, og så farget de det for meg. Det er... Det er noe sånn lace merino, tror jeg. Det er merino silke. Og fargene, det er da
jordas gjennomsnittstemperatur gjennom året, frem til, jeg tror det var 2015, så begynte det her oppe i 1915, tror jeg. Så det er 100 år cirka med temperaturer. Du kan se det går fra ganske kaldt til ganske varmt her nederst. Så hver, jeg tror det er to omganger med samme farge da. Så to rader blir liksom et år. Så her på toppen så har jeg begynt med snøfnugg. Så da er det liksom det eldste da? Mm. Snøfnugg, og så opp til lyn. Og så her er det orkaner og tornadoer. Og så er det flere orkaner og tornadoer. Og så går det opp i en sånn flamme på enden. Så det er hver sjalet mitt da. Ja, da ser vi jo hvem vei det går. Ja. Det ser ikke så bra ut, men... Og så skal vi se her. Vi får håpe vi får snudd det. Ja. Her var det The Wild Swan. Ja, det var det jeg begynte vel jeg på, jeg. Ja, det, da satt vi her og så... Ja. Med hvert vårt strikketeg, og det gikk jo kanskje ikke så... Det gikk ikke så fint for meg. Jeg rakte opp igjen. Ja. Men Thea gjorde sitt ferdig da. Ja. Wild Swan, jeg husker ikke designeren på det. Nei, ikke heller. Men det er en gratis oppskrift på Ravelry. Jeg tror jeg postet det på Tore Dønbrang, for det sa de at jeg måtte. Ja, det ligger der. Og så ligger det sikkert på Ravelry. Ja. Veldig vakkert. Det var moro. Mm. Det var første sånn lace-strikking som jeg gjorde. Du gikk jo egentlig rett fra sånn sitteunderlag, du, og så til det her. Ja, nesten. Du gjorde det. Det var bratt kurve der. Men det er jo noe med det at hvis den kan rett og vrang, og to sammen, og ja, kast, så er det jo langt da. Mm, det er bare å følge oppskrift da. Tålmodigheten til, som står igjen. Mm. Og prøve å feile litt. Ja, det jeg tok vel opp et par ganger her, ganske mye av gangen. For det var før jeg liksom klarte å fikse det liksom lenger ned. Det har blitt litt bedre på. Det er ikke så lett å fikse sånt lenger ned eller på sånt mønster. Nei, det blir jo litt vanskelig. Mm. Og så er det et som det Neris har på seg. Der ser det ut som du har valgt farven selv. En sånn unicorn-farve. Ja, det er en... Det er bomull. Sånn er fint. Mm. Jeg husker ikke det var noe spanskt eller latinamerikansk garnmerke, tror jeg. Mm. Jeg synes den fargen var så fin. Mm. Og et annet gratis... Ja, vakkert. Gratis oppskrift på Ravelry. Ja, den er fin. Mm. Nå begynner vi å nærme oss her da. Slutten. One more thing after this. Så her har jeg strikket en cardigan. Og så har jeg heklet på kanter. Og det tror jeg heter cardigan nummer 4. Eller nummer 6. Det husker jeg ikke helt. Den er fra en dansk designer som ikke husker navnet på. Ligger den på Ravelry? Ja, den ligger på Ravelry. Så på de vakre armene? Ja, det er også designet selv da. Lagt på selv da? Ja, jeg har modifisert og... Og så blinknapp her. Ja. Skal vi se her da. Og det er 100% mohair, så det er god. Er den med dobbeltgarn eller? Jeg tror det er trippelt. Trippel, ja. Mm. Så den er sånn. Du får sette deg rolig ned, ellers så blir vi jo helt ruggerne her. Mm-hmm. Så den er deilig da. Mm. Det er litt for varmt nå, kjenner jeg. Ja. Og så kan vi jo, når vi først er i gang da, de som jeg... De er jo Frides flettevåter, som jeg strikket og håpet passet til jul. Du kan jo prøve de. Selv om ikke du har fått brukt det, det er jo litt for varmt å gå med våtter her nå. Ja, det er ikke noe snø her. Her er et t-skjorte hver. Og hva er det så det? 26 grader er nok, mer enn nok for meg. Men det kan jo enda bli kaldere
ut på ettervinteren. Så de passer akkurat. Da kan du bruke det. Når det blir kaldt. Ja. Det er ikke lenge til neste år. Nei, det er ikke lenge til. Det er jo snart, det. Så det var en skikkelig have med ferdige ting. Ja, en ting til da. Åja, det er enda en her også. Se om det ble riktig... Jeg vet ikke om jeg viser frem riktig feil. Jo. Det er... Skal vi se. Det er Shibu Knits Lunar fargen Bone på garnet. Og venstre, det er sitronsjal, tror jeg det heter. Ja, så... Prøveleri. Lekkert. Veldig deilig og mykt. Mm. Merino og silke. Mm. Det er det jeg har strikket det lille blå skjerfet mitt i. Mm. I det garnet, for vi fikk jo garn av deg til jul. Ja. Og du har litt mer av det her, ser jeg. Jo. Den lokale garnsjappa stengte ned, så de hadde salg da. Så da måtte jeg jo slå det. Litt veldig. Ja. Ja, nei, det er jo klart. Og her er det med da med silkemohair. Lekkert. Mm. Det er veldig deilig i hvert fall. Mm. Fortell hva mer du kjøpte på det salget da. Ja, skal vi se. Kan jeg ta hedgehog da? Jeg tror jeg skal bare lage et sjal. Jeg synes de var så fine sammen, de fargene. Rosa og gul. Litt sånn to rette under andre farver. Mm. Litt. Og så her har jeg fått bursdagen da. Det er fra Norge i hvert fall. Mm. Det er kvitlamme, tenker jeg. Mm. Den glitter er sånn fint. Skal vi se. Får den. Der. Den fikk jeg til bursdagen av mamma. Mm. Og jeg fikk jo sånn kaningarn også. Den... Ja, fra Angora og fra Ølvei. Ja, den ligger på rommet. Dette er glitter merino. Varm sommerdag heter det. Mm. Ja, veldig fint. Her skal vi se, det her var jo også fra det salget da. Det er rein kashmir, sånn skikkelig tjukk. Jeg tror det er, ja, jeg husker ikke, det er worsted nesten. Det står vel her vel? Jeg tror bare det står sånn gruppe. Ja. Det står pinner nummer 6 mm i hvert fall. Mm. Det er Rowan, heter det merket. Og det er jo kjempedyrt, men når det var 60% avslag, så... Chunky, er det. Chunky kashmir. Mm. Det blir en deilig lue, tenker jeg. Vakkert. Og så bløtt. Ja, det er kjempemykt. Mm. Kan du kjenne den, Riz? Ja, det er, jeg tror det blir noe til hender, ønsker seg. Mm. Skal vi se, og så er det den her da. Det blir vel også noe til Daenerys. Det er Emma's yarn. Crazy beautiful color. Simply spectacular. Du verden. Handfarvet i Florida. Wow, that's really cool. Mm. Det var fine farver. Mm. Og så har vi en, den her er fra, det er merino silke og bambus, tror jeg. Mm. Den er veldig myk og deilig fra Peru, Mirasol heter den. Mirasol har jeg jo hørt om, jeg har noe på lager. Ja. Ja. Ull, silke og viskose. Mm. Ametyst heter det. Vakker, vakker. Mm. Det var litt å... Ja, det var litt å lagre, men ikke mye. Nei. Jo, det er det da. Skal vi vise frem hva vi strikker på da, kanskje? Det kan vi gjøre. Jeg tror den sitter bak deg. Jeg har jo da, etter jeg ble ferdig med de sokkene, så har jeg fått fram det her. Det er jo den, hva heter den inn da? Husker jeg ikke det engang.
Avena av Jen Steingass, som jeg viset frem sist med at jeg strikket jo da i dobbelt arvetta. Så jeg har ikke kommet så veldig langt, for jeg hadde jo bare så vidt lagt opp. Men her blir jo de strå nedover da. Ja, det blir fint. Ja. Så det er de farvene her. Det er jo marsipan heter den lyse. 977. Og så er det, den hadde jeg ikke lappen med på, kanskje. Og så er det, jeg lurer på om det er den som heter sånn ekornbrun. Og så er det 136, som er mer sånn sennep. Mm-hmm. Blir fint. Så den får jeg strikke mer på i kveld. Vi strikker jo her på kveldene. Ja, det har blitt litt sånn British. Vi ser på bakeshow og strikker. Mm-hmm. Så det er veldig hyggelig. Ja, det er moro. Den nede så liker de bakshowa. Og jeg da, jeg holder på med to rett og en vrang sjal, faktisk. Ja. I to rett og en vrang garn. Ja, hun tar den jo helt ut til jeg da. Så jeg er midt i omgangen her. Skal vi se, det ble riktig syge. Du får kanskje dra så inn, så da, du har sett litt. Da strikker hun like gjerne et sjal som hun designer selv. Ja. Med perler og mønster, og her strikker hun logoen. Jeg er veldig spent på hvordan den blir. Hvis du holder den, så blir det riktig vei på den logoen. Den er nesten, du ser det der. Det er skikkelig kult. Og så er det den seksjonen her, så er det to rett og en vrang. Ja. Kult. Ja, det blir veldig moro. Du skriver jo det mønstret opp etter hvert, Toppe, ja, for det, den... vi må jo prøve oss på det vi to rett og en vrang også. Ja, ja. Og så skal jeg ha de ensfarga forskjellige fargene til tantene og mamma. Nederst, så blir det sånn striper. Striper nedover. Og da kan du vise deg om den der perlegreia. Ja. For det er noe jeg aldri har sett før i hvert fall. Skal vi se. Den heter Beetle Needle. Så du tar også tre på perler på den enden. Og så er det en sånn bitteliten heklenål her på enden. Veldig tynt og smått da, selvfølgelig. Men i hvert fall det er mye enklere enn å tre på først, eller å sitte med heklenål. For da har du liksom perlene her, og så er det en stopper på hver side, så tar du bare den sånn. Og så kan du hekle inn med masse, eller lagre med perler, som er veldig kjekt. Mm. Når du strikker med perler. Mm. Så det har mamma fått til jul. Ja, jeg har vært heldig å ha fått til jul. Mm. Og strikke perler. Og apropos heldig å fikk til jul. Jeg må vise frem den. Se her, ok. Karianne har skydd den. Mm. Moro. Veldig moro. Jeg fikk ikke mye annet fint til jul da, men jeg får vise frem de når jeg kommer hjem til de søstrene mine, når vi skal lage episode der. Men Daenerys kan vise frem hva hun fikk av tante Karianne. Og det var en lekker sånn veske. I sommerfull mønster med glitter. Og der var det smurfedrops. Det er smurfedropsa mine. Der hadde du noen smurfedrops på lur. Og så var det for noe annet. Det var en jule sånn, til å ha på juletreet og sånn. Og så var det noen norsk godteri. Det er veldig populært her i Oklahoma. Ja. Smurfedrops, og er det for noe annet du er veldig glad i? Gump. Gump, ja. Gump er topp.
Jeg tror hun fikk 6 sånne esker til jul. Jeg tror hun var 7, ja. 7. Hun hadde ønsket seg 10. Men jeg tror kanskje de er borte allerede. Nei, har du spist på alle? Maybe. I only have one left, I think. Ja, ja, ja. Det er ikke mange dagen siden jul. Nei. Nei, det er, de har gått unna, de gompa nå. Og så har jeg fått... Sånn ja. Du har jo her. Karianne har sydd noe vakent i førre jul. Mm-hmm. Jeg har fått sånn lang, ekstra langt broderi, tror jeg det var meningen her. For jeg driver jo og broderer også. Ja. Mm-hmm. Veldig fint. Ja. Og så masse sånne ja. Strikkemarkører. Her ser det ut til å være Terjes mynt. Ja. I forskjellige utgaver. Jeg delte litt den noe jeg fikk til jul. Mm. Med sånne julemarkører. Og den der har du fått tidligere. Ja. Jeg synes jeg så du hadde noe her også. Ja. Masse. Så her er Terjes mynt sterkt inne. I Oklahoma. I Oklahoma. Og her, den kjenner jeg også igjen, for den veska har du fått av meg. Jeg tror jeg fikk den til bursdagen. Den har Gunni Englestrik sydd. Jeg har kjøpt den av henne. Gunni Ren. Er den ikke fin? Mm-hmm. Den har heklenåler oppi der. Ja, den er veldig tung, så jeg var veldig nysgjerrig på hva hun hadde oppi der. Og der har det noe voldsomme heklenåler. Med tjukke treskaft. Det er ikke tre. Det er, ja. Ja, det må jo være tre. Plastikk. Er det plastikk? Mm-hmm. De var i hvert fall skikkelig noe å holde i. Ja. I alle slags fine farver. Med glitter. Og med glitter. Kult. Det er så deilig å holde. Det høres ut som tre. Ja. Det er en resin som det heter. Ok. Det var det. Oi, oi, oi. Det har blitt så lang. Enda lenger. Let's see, how long is this? Er det du skal bruke den til denne rys? Hoppet her. Maybe. Så... This is never ending. Skulle jeg bare vise frem, for den ja. Sånn heller ikke jeg har sett før. Den er kjekk. Mm. Det er en sånn liten bag fra Knit Picks. Mm. Til å ha kabler i. Ja. Jeg har jo sett lignende før, men ikke så nett som den her. Ja. Det er sånne plastikmapper inni. Det er til å ha kabler i. Den er kjekk. Den er kjekk. Og så har du makene til å ha pinnene i da, selvfølgelig. Ja. Men den har du ikke tatt i bruk enda, ettersom jeg har skjønt. Her kan du sette pinnene. Jeg synes ikke det var liksom nok plass, egentlig. Det, men det var en sånn gratis, som når du kjøper nok garn, så får du en sånn gratis garn. Skjønner. I think it's meant for like the tiny little metal ones, not the big ones that you have. Ja. I'm so da much. Begynner det kanskje å bli da begynner det å minke. Men det var du, vi snakket om vi skulle ta en vits. Kan du ta den vitsen nå, Daenerys? Eller er gåte? Like a riddle? I have no idea. Ja, det var han som skulle parkere. Vil du ikke ta den? Kan du ta den for deg, da? Ja, men jeg vet ikke om jeg huser den ordentlig, da. Nei, det var... Ok. Ta den du, for jeg husker okay. ikke. How much money... Høyere. How much money did Santa pay to park on the house? Hvor mye måtte julenissen betale for å parkere på taket? None, because it's on the house. Jeg tror ikke den funker på norsk. Jo da, det var gratis å parkere, for det var på huset. Nei, forsvant den. Men... Here we go. Still on. Nei, den var god.
It's from school. Mm. Har du lært den på skolen? Lærer dere vitser også da? In what we listen to in the morning, it has a joke every day. Mm. Ja, men da har du sikkert et stort lager med vitser du da. Kan du skrive opp noen som hun kan få med hjem, så hun kan fortelle om på senere episoder? I don't really remember most of them. Nei, ok. Yeah. I don't remember that one because it was very funny, but not really funny. Mm. No one in the class laughs. They're just like this. Er det bare deg som ler? No. Ler ikke du, eller? Nei. Oh, nei, da kan du se. Ja, ja, nei, men da har vi vel vært igjennom litt forskjellig her, da. Ja. Så nå skal jeg kose meg her noen dager til, før jeg setter kursen hjemover til Norge. Så får vi håpe flyet går. Ja, det spørs. Det gikk jo ikke så bra på veien hit. Gikk jo ikke så bra hitover. Jeg brukte et par døgn på å komme meg hit. Hva da? Jeg måtte overnatte i Amsterdam, og det var masse greier med forsinkelser og fly som ikke gikk. Du boket vel om to ganger? Ja. Jeg boket om, og så kom jeg da på flyplassen i Amsterdam på morgenen etter overnattingen min. Og jeg var jo ute i god tid, for jeg tenkte at det skal jeg i hvert fall ikke komme for seg. Og så første jeg så var at flyet var da to timer forsinket. Og det betydde at da ville ikke jeg rekke flyet videre. Mm. Og da begynte jeg å få litt angst for at det ble enda en overnatting. Og det synes jeg ville vært for gærent. Så endelig da, så traff jeg en sånn disk som det var folk i, for det var jo ikke så mange av de. Nei. Og så var det en mann som skjønte at jeg var forholdsvis desperat etter å komme meg over. Så han hjalp meg, og fikk boket om hele billetten med et fly som gikk da under en time, så da ble det plutselig action. Mm. Så da, i stedet for å fly til Atlanta, så fløy jeg til Houston, og det gikk fint. Bare litt lengre flyreise? Det ble jo over 10 timer flytur, så det var lenge. Men jeg hadde jo 3 seter for meg selv da. Så jeg kunne jo virkelig slenge meg ut. Så det var bra. Og så når jeg kom til Houston, så da var det jo bare vente et par timer, og så en liten flytur videre. På bare en times tid, tror jeg. Så det... Og da... Du ventet fælt. Da var det sterke scener i Oklahoma. For da når det flyet landet i Oklahoma, og jeg visste at det sto noen på utsida der og ventet, så bare brast alle demninger, og det bare tårene bare spruta. Og jeg satt helt bakerst i flyet, så jeg måtte vente til alle hadde gått av. For jeg... Der, ja. Og så da fikk jeg det jo meget travelt, og jeg sprang gjennom det, og skrek, og tårene rant, og med munnbind, og... Nei. Oi, oi, oi. Og der sto jammen i meg, hun på andre siden av døra og ventet. Mm-hmm. Da var vi glad. Mm-hmm. Ja, veldig glad. Ja. Og My bare skrek og tårene rant. Og mamma skrek. Ja. Blir litt rørt. Du bare lo du da? Hva? Du lo bare du. Hva? Du skrek ikke du når My kom? Did you cry when you arrived? Yes, I did, but you couldn't see them. Nei, du kunne ikke se tårene. Oi, nå er det så mange meter her at nå tror jeg vi må avslutte denne episoden. Nå bare fortsetter og fortsetter. Jeg vet ikke hva det skal bli. Nei, jeg tror det er en sånn boks inne på rommet hennes med sånn her fingerøkling. Ja. Oi, oi, oi. Det var slutten. Ja, ja. Nei, men da skal vi takke for oss da. Og ønske fortsatt god romjul. Og godt nyttår. Ønske alle godt nyttår og ha en fin feiring.
Ha det! Ha det!